Mitt navn er Jan Overtuv. Jeg er hovedansvarlig for undervisningen på friluftsskolen. Og 2012 var tredje året på rad vi har hatt landskapsmaleri i juli og august her oppe i Egedal. Når det gjelder oppsettet på palett, undervisningen baserer seg på en veldig redusert palett som består av hvitt, gul oker, rødt og sort. Som er en palett som har en tradisjon i hvert fall en 2400 år tilbake i tid. Du kunne kanskje hatt dette noe grønnere, litt for blått. Ja. Litt for lille og blått. Du får noe mer grønn til det. Det viktigste når man begynner er at man får opp helheten i motivet. Og det er bedre i hvert fall på den første dagen å ha en uferdig helhet enn noen ferdige detaljer. Det er det som er, ofte kan være problemet, at mange elever ser på enkelt detaljer for seg og glemmer å se dem i sammenheng. Først gi hverandre tilbakemelding. Ja. Da ønsker du hjertelig velkommen igjen til Hagan. Jeg heter Hege Kristina Skøsvik. Jeg er oldebarn av Skøsvik, og jeg bor nede i bakken her. Da er vi inne i oldefars atelier her på Hagan. Og Hagan er et av Norges best bevarte kunstnerhjem. I dag er Kristian Skøsviks Hagan et museum, og er oppe for publikum hver eneste sommer. Det er et kråkeslott av et hus med masse trapper, små rom. Det er helt intakt som det var da han bodde her. Så vi viser hvert år noe nytt, så de som har vært her flere ganger kan også komme igjen og oppleve ny kunst. Her ligger gullmedaljen som Oldefar vant i Paris i 1881. Han er den eneste norske maleren som har klart å vinne gull på salongen i Paris. Så det var en stor ære, den hang veldig høyt. Og den vant han for et stort maleri som heter Bonnegård i Venois, med kuer da. Han var jo ekspert på å male dyr, så det var det som gjorde at han vant franskmenns hjerter. I 1899 så forsøkte oldefar å ha malerskole her oppe i Hagan. Det var etter oppfordring fra Harriet Backer. Hun ønsket å sende sine elever opp til Egedal for å få frisk luft, og de skulle male vakker natur. Nå har vi klart å gjenskape friluftsskolen her i Hagan, i regi av den tidligere Nerdrum-eleven Jan Overtuv, som holder malekurs her hver sommer.